Jeg tror det var 3-10, Julie Myhre som var det første. Og så er det Guri Bostad fra Strindheim som har innersporet rundt svingen, og som nå gikk opp i teten, tror jeg. Så er det spørsmålet om det var 3-18 Marte Skånes som var bak der. Skal vi se. Først ut er det 3-10 og 3-0-8. Og så er det 3-18, og det kjempes jevnt i teten her nå. Det er Guro Bostad og Julie Myhre. Lite glepptak på Julie. Det betyr at Guro går opp og vinner det her heatet. Og KM inne der. Og så er det 3-10. Så er det 3-18 Marte Skånes. Og så var det 22 og 0-3.